Frank, komm in Frühstück til Vassfjellet. Komm igjen, Frank. Komm igjen. Nei, det er en veldig fin bakke da. Vi på 350 meter. 250 meter igjen. Kom igjen. Det tungt da. Men jeg klarte det. Det var gud. Men det er ikke kondisen. Det er ikke åndpusten jeg har tatt. Det er bare kroppen er helt... spagetti, altså. Det er jævlig tøkkert.